Med sau i fokus lokka fårikålfestivalen i Ringbu mye folk til landsbyen denne lørdagen. Et av hovedfokusa var å sette ny verdensrekord ifra ull til genser, der sauen skulle håndklippes med soks, og 7 damer skulle spinne og strikke genser ferdig på 4 timer og 50 minutter. Det ble en travel dag for å nå verdensrekorden fra Australia, som dessverre viste seg å bli litt for vanskelig. Det går jo ut på det at en klipper søya med håndsaks, og så er det til sammen 8 personer som har lov til å være med på det forsøket, inkludert saueklipperen. Så nå er det 7 damer som sitter og spinner og strikker bak her for harde tak for å prøve å slå verdensrekorden. Vi kjører på det gamle som vi har hatt i hele år, og så må vi ha noe nytt. Så var det en som sa det at skal vi ikke prøve å leke verdensrekordforsøk fra sau til genser? Og før jeg rakk å begynne å sjekke om det var noen som kunne gjøre det, så ringte en av spinnerne her, og han er Berit Krasbakken, så sa du, skal vi ikke prøve å lage et lek verdensrekordforsøk på sau til genser? Og da var det i gang. Vi har mange som spinner i bygda her, og da folk ville være med. Og selv om både verdensrekord og norgesrekord glapp, så var det ingenting å utsette på innsatsen til deltakeren. De ga alt i rekordforsøket, og damene de lovet å gjøre et nytt forsøk neste år. Og om verdensrekordforsøket glapp, så la dette på ingen måte noen demper på resten av arrangementet. Med et yrende folkeliv, fårikål og god underholdning storkosa folk seg i Ringebu landsbyen denne dagen. Hvor lenge skal denne stå? Jeg må nok ligge på en 5 timers tid. 5 timer? Ja, før vi har den ferdig. Da er den gjennomgrilla? Da er den gjennomgrilla. Ja, da er den rosa. Vi vil ha den rosa. Gjennomgrilla er ødelagt. Arrangementet var tilrettelagt for både de unge og de eldre, slik at alle skulle kunne ha en opplevelsesrik dag på Fårikålfestivalen i Ringebu. Er det artig, det? Hva er det som er artig med Fårikålfestivalen? Nei, du ser på sauer, og så kan du bare kjøpe hva du vil og slik. Har du ikke spist noe fårikål, da? Nei. Liker du fårikål? Det passer. Det var lange køer foran fårikålteltet, der folk ventet på å få en rykende fersk, god og varm tallrik med fårikål i et litt rusket høstvær i Ringebu landsbyen. Kjempegod. Her er kondom. Kommer jeg fra Østfold, så det er litt annerledes her nede. Er det ikke tradisjon med fårikål i Østfold? Jo, det er hver helg nå, eller mange helger over det er fårikål, ja. Lammekjøtt og fårikjøtt. På Lillehammer så vi det var fårikålfestival her oppe, så da kjørte vi oss en tur. Hvordan har det vært å være her da? Veldig koselig. Veldig artig. Sauer og mye å se på, det er koselig. Mandelpotetselgere fra Alvdal hadde også tid den lange turen over fjellet for å la gudbrandsdølene få smake mandelpotet fra Alvdal. Det var skikkelig spennende. Og folk er villige til å kjøpe, og jeg synes det er spennende. Det er første gangen vi har beveget oss over fjellet. Og det er fårikål og mandelpotet, hører jo sammen, vet du. Og arrangementet det ser ut til å bli bare mer og mer populært, og folk kommer både fra fjern og nær for å få med seg Fårikålfestivalen i Ringebu. Den vekst, og vi får mer arrangement og utvider slik at vi starter første vik med arrangement på Fåvang med gammeldagsmarked og værlamkåring. Så har vi arrangement rundt omkring på kveldstid. Så avsluttes det i landsbyen Ringebu her nå siste helgen i høstferien. Vi har også veldig mye hyttefolk på besøk her da.